Og så er det en annen som skriver disaster, digger dere, lurer bare på om dere har tenkt å gi ut plate eller bare singler. Plate kommer... Om det er plate eller bare singler, det kommer jo 14. mars. 14. mars kommer debutalbumet vårt da. Hva heter det da? Det heter Coconut Message. Er det sant? Mm. Hvor, altså, Coconut Message? Mm. En kokosnøttbeskjed? Ja. I have to find a way out. Vi jobber med liksom å dekke alle sansene, da. Det er målet vårt på en konsert. At vi har lyd, vi har en visuell opplevelse, og så jobber vi med lukt nå. Da. Så vi skal ha lukter som kler låtene. Vi skal sprute ut med sånn vifter. Kødder du? Er det sant? Mm. Dette her er jo der, som å gå på restaurant. Du vet sånne der råfine restauranter, så de tenker jo også sånn at du skal liksom treffe alle sanser. Ja. Så det kommer mye sånn røyk og ja, lukter og alt det her. Vi er inspirert av restaurantbransjen. Så bare sånn, men snart skal vi hjem og chillen liksom. Men når dere kommer hjem, så kommer dere hjem i samme hus, for dere bor sammen nå. Ja, da ser vi filmen da. Og dere spiller jo andre steder også enn hjemme. Ja, vi har spilt en del i Tyskland da. Og nå skal vi jo tilbake igjen der. Er det tyske publikummet litt annerledes? Ja, de er tyske da. Vi kan hvertfall glede oss til album 14. mars. Kan vi også glede oss til, kommer det en ny single før det, eller? Ja, det tror jeg er ganske tett opp til det, kanskje. Handler den også om stranden? Handler om sol. Handler om sol. Ja, men det er innenfor. Solen er på stranden. Det er ikke plass til noe mer. Du kan ikke sitte bak her og vet ikke hvordan det er. Du må ikke puste bak her. Jeg vil ikke skifte bil nå. Du må sko. Dere kan jo ikke ha korrekt. Som kommer en annen god. Som kommer en annen god.